Det er ikke noe krav i Norge til å ha en skriftlig leieavtale. Og da er det husleieloven som regulerer leieforholdet. Men muntlige avtaler vil alltid være vanskelig å dokumentere. Derfor har vi i Huseierne alltid anbefalt at man skriver en god leiekontrakt mellom partene. Dette kurset tar for seg hvordan vi i Huseierne, med all vår erfaring, råder deg til å skrive en god kontrakt. Hva de enkelte punktene betyr, og hvordan man best mulig skal få et problemfritt og hyggelig forhold. Huseierne har hatt en leiekontrakt i over 30 år, og den oppdateres jevnlig. Det er den mest utbredte standard leiekontrakt i markedet i dag, og er godt kjent som en balansert og god kontrakt.